Yes, takk for invitasjonen til å snakke om et spennende tema. Rett på sak. Jeg tenkte jeg skulle starte med å si litt om situasjonsforståelse som begrep. Det er brukt allerede. Det brukes mye. Det er greit at vi er enige om hva det er. Og så bruke det som inngang til å snakke litt om menneskets informasjonsprosesseringssystem. Altså, på 20 minutter så får vi ikke sagt så mye, men vi kan si litt. Si ting som jeg tror er viktige og som kan være gode knagger å henge resten av dagen på. Kom inn om oppmerksomhet, arbeidsbelastning, og så si litt om eksterne rammefaktorer som også er med på å påvirke menneskets informasjonsprosessering. Og så til slutt har jeg lyst til å ha noen sånne refleksjoner rundt mulige forskjeller mellom bransjer når det gjelder forståelse og eierskap til human factors og den risikoen som ligger i det å ha mennesker på en arbeidsplass. Fordi sånn som det allerede er sagt, mennesket er en fantastisk ressurs. Vi sørger for at ting går sikkert og effektivt dag etter dag etter dag. Vi løser nye problemstillinger, vi er tilpasningsdyktige, vi klarer veldig mye. Men av og til så viser de begrensningene vi har seg i form av hendelser og ulykker. Og de begrensningene de må vi rett og slett kjenne til for å kunne drifte et sikkert system. Så vi kan jo begynne med situasjonsforståelse. Vet ikke om noen av dere fikk med det, historien til høyre der. Det var en helt fin flymaskin som tok av fra en flyplass i Russland for noen uker siden. Fikk ikke opp hjula etter avgang. Fikk heller ikke lukket hjuldørene. Besetningen tenkte, kanskje fornuftig nok, at vi lander ikke der vi tok av fra den rullebanen er så kort. Og det kan jo hende at vi har noen problemer som gjør det lurt å ha en lang rullebane, så de bestemte seg for å dra et annet sted. Det de ikke skjønte var effekten av å ha hjul og dører ute når de fløy. De gikk rett og slett tom for drivstoff, og da blir det veldig stille i en flymaskin. Heldigvis så var det et stort og fint jorde hvor de landet, uten skader på hverken folk eller flymaskin, så de planlegger faktisk å fly den ut igjen. Dette er et veldig godt eksempel på situasjonsforståelse. Det inneholder tre ting. Her har vi den klassiske definisjonen til Mika Ensli. Inneholder tre delprosesser. Vi må forstå, persepsere, hva er det som skjer nå? Jo, vi får ikke opp hjula, vi får ikke lukket dørene. Og så må vi skjønne, ja, hva betyr det fremover i tid? I dette tilfellet, vi har ikke nok drivstoff til å dra dit vi hadde tenkt til å dra. Og så må vi ta de riktige beslutningene basert på det. Situasjonsforståelse brukes av og til som en, skal vi si, floskelaktig forklaring på ulykker. Mange rapporter så kan vi lese at ulykken skyldtes tap av situasjonsforståelse. Det forklarer ingenting. Det er akkurat like meningsløst som å si at ulykken skyldtes menneskelig svikt. Så ikke gjør det. Når noen har mistet situasjonsforståelsen, så må vi skjønne hvorfor. Da er det mye mer som må til enn å definere og konkludere med at ulykken skyldtes tap av situasjonsforståelse. Men begrepet er en veldig sånn nyttig inngangsport til menneskets informasjonsprosesseringssystem. Fordi for å etablere og vedlikeholde en situasjonsforståelse, så bruker vi informasjonsprosesseringssystemet vårt. Dette er én måte å illustrere det på. Den er ikke akkurat ny, men den er fortsatt helt grei. Hvis vi ser for oss menneske som en informasjonsprosesseringsenhet, så tar vi imot stimuli gjennom ører, gjennom syn, gjennom berøring. De stimuliene de blir omgjort til elektriske signaler, passerer en liten boks i hjernen som vi ikke vet så mye om, men som siler noe bort og slipper noe gjennom. Og så kommer vi til et punkt hvor vi kan begynne å kjenne igjen stimuli. Kjenne igjen og forstå hva er det jeg ser, hører, lukter, smaker, føler nå. Basert på det vi kjenner igjen, så får vi en forståelse av situasjonen vi er i. Vi tar noen beslutninger, involverer både korttids- og langtidshukommelse og arbeidsminnet vårt. Vi gjør noen handlinger, vi får feedback på de handlingene, og sånn fungerer mennesket veldig enkelt sagt når det gjelder å prosessere informasjon. Og så har vi oppmerksomheten vår, som ligger oppe på toppen og hjelper oss, i hvert fall stort sett, med å sile og få tilgang til den riktige informasjonen. Og hvis vi setter alt dette sammen da, situasjonsforståelse, vi bruker informasjonsprosesseringssystemet vårt til å opprettholde og vedlikeholde en situasjonsforståelse, og vi gjør det gjennom å detektere noe. Her er det noe som skjer. Vi må diagnostisere det. Hva er det som skjer? Hva betyr det for noe? Her og nå og frem i tid. Vi tar en beslutning, og vi gjør en aksjon, gjør noen handlinger.
Og i hver av disse boksene så kunne vi ha skrevet doktorgrader og levet mange, mange, mange bøker. Altså bare på deteksjonen og sansingen så det jo masse spennende. Jeg som har jobbet mye i luftfart har jo brukt mye tid til å lære flyvere at du må ikke alltid tro på det du ser og hører og føler, for det kan være helt gærent. Gjennomsnittlig levetid for en privatflyver som kommer inn i skyer under ett minutt. Hvis du ikke er trent til å bare koble vekk alt du tror du føler, så krasjer du. Så du må lære deg å fly på instrumenter. Så bare der er det veldig mye spennende. Men det har vi ikke tid til nå, så jeg synes det vi skal bruke litt tid på, det er den oppmerksomhetsfunksjonen vår. For den er ekstremt interessant. Oppmerksomhet og oppmerksomhetsfunksjonen vår, den er stort sett til veldig stor nytte for oss. Når dere står i lunsjen etterpå og prater med folk, så er det masse lyd rundt dere. Sant? Hvis all den lyden hadde blitt sluppet inn, sånn at dere hørte den, så hadde det vært veldig krevende å føre en samtale. Derfor hjelper oppmerksomhetsfunksjonen vår oss til å sile bort unødvendig informasjon, sånn at dere sitter igjen med det som er riktig og nødvendig, nemlig dialogen der og da. Og sånn er det oppmerksomheten vår fungerer. Det er en kognitiv prosess hvor vi velger ut noe på bekostning av noe annet. Og den utvelgelsen den er vi av og til og ganske ofte ikke klar over at det en gang skjer. Slik at når vi står i en situasjon, for eksempel et kontrollrom eller en flymaskin, og har en situasjon gående, basert på hva vi tenker foregår nå, så vil vi legge merke til noe informasjon, og så vil vi ikke legge merke til annen informasjon. Det ser vi ofte etter en hendelse, så kan vi se at ja, men herregud, de må jo ha sett det. Det var jo åpenbart. Men svaret på det er nei, vi må ikke noe som helst. Gitt at vi har dannet oss en oppfatning av hva det er som skjer, så kan hele verden stå og skrike til oss og prøve å få oss til å skjønne at nei, det er ikke det som skjer, det er det. Men det er slett ikke sikkert at vi legger merke til. Og dette stiller store krav til design. Av for eksempel kontrollrom, av alarmsystemer. Vi kan aldri ta for gitt at mennesker klarer å ta tre steg tilbake og endre en oppfatning av hva som holder på å skje, hvis vi ikke får hjelp til det. Så det sentrale spørsmålet her det er jo hele tiden, hva trenger de som sitter i den skarpe enden for å opprettholde en riktig situasjonsforståelse? Akkurat nå er dette aktualisert gjennom økt grad av automatisering, autonome prosesser. Veldig viktig at den teknologiutviklingen skjer menneskesentrert, sånn at vi hele tiden sørger for at de som sitter der får denne informasjonen de trenger. Det skal vi høre mer om senere i dag. Kjempespennende tema også i olje- og gassindustrien. Så det er oppmerksomhetsfunksjonen vår. Arbeidsbelastning tenkte jeg også jeg skulle si noe om. Fordi arbeidsbelastningen vår, eller aktiveringen, grad av fysiologisk aktivering i kroppen vår, den blir påvirket av det som skjer i vårt kognitive system, og den påvirker det som skjer i det kognitive systemet vårt. Hvis vi vil måle grad av aktivering, så kan vi putte en liten elektrode i hånda, måle hudledningsevne. Ganske greit mål på aktivering. Og det vi ser er at både for lav og for høy aktivering øker sannsynligheten for feilandinger. Og det er jo hele tiden det som ligger bak når vi snakker om mennesker i høyrisikoindustrier og systemer, det er sannsynlighet for feilandinger. Folk gjør feil hele tiden. Det er normalt. Flyger gjør 3,8 feil per flight. Det får vi ikke gjort så mye med, men vi kan gjøre noe med de forutsetningene som øker eller minsker sannsynligheten for at de feilene skjer, og ikke minst at vi fanger dem opp og minsker konsekvensen av dem. Så både høy og lav arbeidsbelastning øker sannsynligheten for feilhandlinger. Hvis vi har for lav arbeidsbelastning, så er det ikke sikkert at oppmerksomheten vår er på, sånn at vi oppfatter ting, at ting begynner å utvikle seg i en annen og kanskje feilaktig retning. Dersom plutselig kravene til oss økes, så tar det lang tid før mennesket spoler seg opp og kommer opp i kapasitet. Ekstremt interessant i kontrollromssammenheng. Sitter en operatør og overvåker en autonom prosess, og så plutselig skal du skjønne at nå må jeg på, nå må jeg være med. Det er en krevende øvelse. Vi kan ikke ta for gitt at mennesket klarer å omstille seg fra 0 til 1 på et hundredel sekund. Hvis vi har for høy arbeidsbelastning, så svekkes også oppmerksomheten vår, og vi får gjerne det vi kan kalle tunnelsyn. Det er utrolig fascinerende å observere. Det er veldig lett å se for eksempel i simulatorer. Jeg har stått på en skipsbro i en simulert hendelse. Det var ikke noe
veldig farlig som holdt på å skje, men det var en veldig krevende navigasjonssituasjon. Og de som var ombord, som var feberfri, oppegående, kjempeflinke folk, de var ekstremt fokusert på å gjøre de riktige tingene. Brannalarmen på den broa gikk i 5 minutter og 40 sekunder. De hørte den ikke. Tenk på det da. 5 minutter og 40 sekunder. Vi viste dem videoen etterpå, og de sånn, hæ, hva er det? Det er brannalarmen. Ja, men den, jo, den var der. Så dette er en bakside av det å ha en hjerne. Det er helt utrolig hva vi ikke får med oss, gitt at vi er zoomet inn på det vi antar og tror er riktig. Og hørselen er noe av det som ryker fortest. Som er ganske fascinerende all den tid veldig mange alarmer er lydbasert. Så vi kobler ut sanser. Vi mister også den evnen vi av og til og stort sett alltid har, den evnen til å være fleksibel, til å skjønne hva som skjer nå, den evnen til å ta ett eller to eller tre steg tilbake og spørre, hva skjer nå? Hva er det vi ikke har skjønt? Hva er det rundt oss som vi ikke har fått med oss? Den mister vi når arbeidsbelastningen øker. Og mye annet som skjer også. Men igjen, konsekvensen av dette er økt sannsynlighet for feilhandling. Akkurat nå er det mange spennende ting ute i verden som setter dette med arbeidsbelastning på agendaen. Sporveien i Oslo, de holder på å innføre et nytt digitalt signalsystem som heter CBTC. Det kobler mer eller mindre føreren mye mer ut av loopen. I dag så sitter føreren av T-banen og gjør en god del ting. Bremser, gasser, ser. Nå, i fremtiden, så kommer T-banevognen til å gjøre veldig mye på egen hånd, og førerens oppgaver blir kanskje redusert til å trykke på en knapp når toget sier kjør, se i speil og se ut, og det er det. Toget gasser, bremser, gjør alt selv. Hva gjør det med arbeidsbelastningen til togfører? Hvordan sikrer vi at togfører er klar til å dra i nødbremsen når det dukker opp en unge foran T-banevognen? Kjempeinteressant, krevende og ikke så lett å løse. Flygeledere bruker arbeidsbelastningsnivå som en aktivt hjelpemiddel for å holde eller bruker arbeidsbelastningen som et aktivt hjelpemiddel for å holde prestasjonen oppe på et riktig nivå. Dersom det blir for mye å gjøre i en gitt boks med luft, så kan de splitte den i to, sånn at det blir passende arbeidsbelastning. Dersom det er for lite å gjøre, så kan de slå det sammen igjen. Og dersom ikke det er nok for å sikre et riktig arbeidsbelastningsnivå, så innfører de begrensninger i flytrafikken. Da får dere høre at vi har fått en slottid til Gardermoen, og vi kan ikke starte før. Det er begrensninger som er satt på forhånd utifra en gjennomsnittlig flygeleder, utifra en erkjennelse av at vi kan ikke risikere at flygeledere gjør feil. Da går det dårlig med de av oss som sitter ombord. Så det er et eksempel på at arbeidsbelastning blir brukt helt aktivt som virkemiddel for å opprettholde en riktig situasjonsforståelse. Og det er litt av poenget her da. Disse tiltakene for å opprettholde riktig nivå arbeidsbelastning, de må utarbeides i forkant. Og de må rettes mot de forholdene som skaper arbeidsbelastningen, ikke mot de individene som sitter her. Så det hjelper ikke å sende folk på stressmestringskurs hvis arbeidsdagen er dynga ned med oppgaver. Det går ikke. Men vi ser litt tendenser til det, at selskap tenker, ja, vi må hjelpe dem å håndtere stresset. Nei, gjør noe med stresset. Det er en mye sikrere løsning. Og bare for å ha sagt det, vi mennesker er veldig dårlige til selv å vurdere vårt arbeidsbelastningsnivå. Så du kan ikke spørre en operatør, du går det greit, eller? For det svaret vil stort sett bli ja, da. Det går fint. De begrensningene de må settes på forhånd, og de må være basert på en gjennomsnittlig arbeidstaker og ikke en supermann. Så det var, nå har vi vært inne på det du kan kalle litt sånn hardwired kognitive fenomen, men dette systemet vårt det påvirkes jo av rammefaktorer, av ting som er utenfor oss. Elisabeth har allerede vært inne på skiftordning, arbeidstid, hvile, søvn. Det skal vi komme mer tilbake til, men det er en kraftig påvirkningsfaktor på dette systemet vårt. Har du vært lenge våken, lenge nok, så påvirker det ytelsene dine. Vi skal få mer kunnskap om det senere i dag. Selvfølgelig familiesituasjon, andre forhold i privatlivet påvirker det. Kvaliteten på styring av endring og omstillingsprosesser påvirker det. Hvis du har en skikkelig elendig styrt prosess i selskapet du jobber i, som kanskje setter arbeidsplassen din i fare og skaper usikkerhet, det påvirker det.
I tillegg så Roar var inne på dette med kultur. Kulturbegrepet påvirker også hvordan du skaper mening når du holder på med denne deteksjon, diagnose, beslutning, handling. Hvordan forstår jeg det jeg ser nå? Hvis du har en organisasjonskultur som vant til å belønne de som sier stopp, nå vi usikre, vi stopper, så det mye lettere at du velger den handlingen. Hvis du en organisasjonskultur som vant til å belønne de som kjører på uansett, som bare får jobben gjort, og som kanskje overser tydelige signaler på at vi burde kanskje stoppe, ja, da det enklere at du beslutter at disse signalene her, de velger jeg å se bort fra. Dette kommer til å gå fint. Så også organisasjonskulturen din med på å bestemme hvordan du skaper mening i den informasjonsstrømmen som hele tiden kommer mot deg som menneske. Sånn helt avslutningsvis, dette spekulasjon fra min side, men jeg har nå jobbet i forskjellige bransjer. Jeg har jobbet 7 år i luftfart. Når du tar livet av 583 mennesker på grunn av en del av de forholdene vi har snakket om i dag, hva gjør du nå? Luftfart har vært kjennetegnet, i hvert fall inntil 1995-2000, av å være i forkant av myndighetskrav. Det bransjedreven initiativ, rett og slett fordi vi kan ikke drive og ta liv av mennesker. Det dårlig for butikken vår. Og luftfart har vært gjennom ganske klare epoker i HF-arbeidet. Første 70-60 årene handlet om å forstå grunnleggende ting. For eksempel Første verdenskrig, så døde 92% av flygerne som døde. De døde som følge av det de kalte egne individuelle begrensninger. Med andre ord, det var ekstremt krevende å fly de flymaskinene. Så begynte man å skjønne at dette har kanskje ikke noe med folk å gjøre, det har noe med maskiner å gjøre. Så kom vi opp til 1970 og Tenerife-ulykken i 1977 og tilsvarende, som lærte oss at veldig mye av det som skjer i luftfart kan forstås som et resultat av gruppeprosesser. Det noen ombord som vet hva som holder på å skje, men de får ikke sagt det. Jobbet vi mye med det. Og så kom Airbus-maskinene på 80-90-tallet med automatisering og glass, cockpits og så videre. Og det var ganske mange flymaskiner som datt ned, fordi menneske-maskin-grensesnittet ikke var forstått, ikke tydelig designet. Vi skal også senere i dag høre hva som skjer når du glemmer den lærdommen og gjør blunder på nytt. Så kom systemtenkningen på 90-tallet og frem til i dag, hvor alle disse selvfølgelighetene som at mennesker gjør feil, det får vi ikke gjort noe med, vi må forstå feil som svakheter i systemet, mennesker en del av, systemperspektivet veldig godt og solid plassert i luftfart. Men igjen, utviklingen av kunnskap og metoder har alltid ligget i forkant av myndighetskravene. Det ikke sånn at du sitter og venter på å gjøre noe når du har en kjent problemstilling i en bransje, og konsekvensen 583 mennesker tapt. Og av og til så lurer jeg på om vi har hatt en tilsvarende utvikling i petroleumsnæringen. Og av og til lurer jeg på om svaret nei. Og av og til lurer jeg på om denne evnen til å eierskap til risiko, altså risikoen operatørenes og selskapenes ansvar, det jo ikke myndighetenes. Så hva det som gjør at vi veldig ofte ser at den åpenbare risikoen som ligger i menneskets tilstedeværelse ikke blir tatt på alvor, ikke blir gjort noe med? Det lurer jeg litt på. Så avslutningsvis, konklusjon. Mennesket bidrar dag etter dag til at operasjoner og i høyrisikoindustrier gjennomføres sikkert og effektivt. Og så har vi godt dokumenterte, velkjente begrensninger som menneske. Og de finnes det gode metoder for å kartlegge og gjøre noe med, for å unngå at de blir en risikofaktor. Metodene kan vi bruke i designfasen, kanskje særlig i designfasen. Vi kan gjøre det i driftsfasen, og vi kan gjøre det i endring og omstillingsprosesser og ved innføring av ny teknologi. Og i Norge så det et godt og solid fagmiljø på det vi kan kalle human factors. Den ekspertisen den finnes. Den finnes hos operatørene, den finnes hos tilsynsmyndigheter, den finnes hos rådgivningsselskaper og forskningsinstitusjoner, men den finnes. Tusen takk for meg.